Svein Mathisen får pokal for årets fotballspiller i Norge 1978 av Liverpools Ray Clemens. To år senere var startlegenda sentral da Start i seriefinalen slo Rosenborg 4-3, og med det sikret seriemesterskapet på bedre målforskjell enn Bryne. Bortsett fra et kort opphold i skotske Hibernian var Mathisen trufast mot sitt kjære Start, og spilte i alt 663 kamper for klubben i sitt hjerte. Den alltid blide sørlendingen fikk også med seg 25 landskamper. Etter endt fotballkarriere var Svein Mathisen blant annet ekspertkommentator i NRK og TV 2 før han ble sportsdirektør i Start. Publikum stormer banen! Ta dette målet og heng det opp på veggen! Det er noe av det fineste jeg har sett! Fotballgenene til den sørlandske fotballhøvdingen lever videre. I oktober dediserte sønnen Jesper denne skåringen til sin da kreftsyke far. Det var for pappa.